Borgny, flukten fra flammene, av Jan Hogne Kristiansen og Nina Johansen. Det en stormfull natt i Ålesund for over 100 år siden, nærmere bestemt den 22. januar i 1904. Borgny har akkurat lagt seg. På den tida var nesten alle husene laget av tre. Borgny smiler. Leppene beveger seg ikke, men hun smiler. Det så morsomt å ligge og høre på alle lydene. Hun vil ikke åpne øynene. Hvor lenge går det an å holde øynene lukket? Borgny tenker. Tenk på de som blinde. De kan aldri se. De kan ikke se hvor de går. De kan ikke se noen verdens ting. Borgny tenker på herr Langva. Han blind, og han går til butikken hver dag. Hvordan greier han det? Han kan jo ikke se. Borgny prøver å gå til butikken. Ikke på ordentlig da, for øynene jo lukket, og hun ligger i sengen sin. Hun kan se det inne i hodet sitt. Borgny blir med et svimmel. Hvordan kan hun se inn i hodet sitt når øynene lukket? Hvordan kan hun forresten se inn i hodet sitt uansett? Det går jo ikke an å se inn i sitt eget hode. Borgny prøver. Hun kniper øynene godt igjen. Det går ikke. Hun kniper øynene enda hardere igjen. Hun ser lys og masse farger som går rundt i ring. Plutselig ser hun noe. Det en sko. En sko inn i hodet? Det da umulig. Borgny smiler på ordentlig nå. Tenk om tankene våre var på føttene, og vi måtte ha sko på hodet. Borgny vrikker litt på stortåa. Hun prøver å få den til å tenke. Hva tenker en stortå på? Borgny tar på stortåa. Plutselig setter stortåa i et stort hyl. Stortåa hyler ikke, den kan jo ikke snakke, men eieren av stortåa setter i et stort hyl. «Au! Slutt, Borgny!» sier Ivar. Eieren av stortåa. Borgny fniser. Ivar storebroren til Borgny. Han 13 år gammel. Borgny og Ivar sover i samme seng. Anna sover i sengen også. Det lillesøsteren til Borgny. Alle tre sover i samme seng. Ivar og Anna har hodet på samme pute. Borgny ligger mellom Ivar og Anna, men hun har hodet på den andre siden. Det heter å ligge anføttes. Borgny lytter på vinden og regnet. Hun kan høre vinden prate. Det ingen som vet det, bare Borgny. Borgny sier det ikke til noen. De bare ler når hun sier at vinden kan snakke til henne. Nå sier vinden at hun skal sove. Borgny sovner. Borgny våkner brått. Hun lys våken. Vinden skriker til henne. Vinden skriker at hun må våkne. Borgny sine øyne med et vidåpne. De så store og runde at øynene nesten detter ut. Hva det vinden roper? Borgny hører det pipe i vinduene, akkurat som om noen roper om hjelp. Gardinene blafrer som to skumle monstre. Så hører hun noen som skraper på vinduet. Det da ingen som kan komme inn vinduet. Ingen vel så høy. De bor jo i andre etasje. Borgny setter seg opp i sengen. Hun gnir seg i øynene,
sånn bare for å kjenne at de der. De har ikke falt ut. Hun kan høre far snorke. Borgny lytter. Vinden sier noe. Hun tar hodet til siden og setter den ene hånden som et horn mot øret. Hva det vinden roper? Hun synes hun kan høre den rope «Fiskeballfabrikk». Hvorfor skal vinden rope «Fiskeballfabrikk»? Det det dummeste hun har hørt vinden si noen gang. «Fiskeballfabrikk»? Det brenner, hører hun vinden rope. Det kan da ikke brenne noen plass så mye som det regner ute nå, hun rister på hodet. Borgny lister seg mot vinduet. Ute det svart og litt rødt. Hvorfor det rødt? Hun ser ut vinduet. Den gamle eika i hagen vogger fram og tilbake. Det ser ut som den skal falle. Greinene skraper borti vinduet, som for å si at hun må komme enda nærmere. Borgny ser ut av vinduet. Så skjønner hun alt. Det brenner på fiskeballfabrikken. Borgny springer bort til far. Hun strekker ut hendene for å riste i han. Akkurat i det fingrene tar borti far, hører hun et kraftig drønn. Hele huset rister, vinduene klirrer, og en vase detter ned av bordet. Hun rister hysterisk i far. Far sperrer opp øynene. Far redd. Hun kan se det. Øynene lyser. De som to svære speilegg, bare at eggeplommen svart. Så kommer det et nytt drønn. Far setter seg opp, og så roper han så høyt at håret til Borgny står rett bakover. Det var brannkanonen. Det brenner. Våkne alle sammen. Det brenner. Borgny setter seg ned på gulvet. Rundt henne virrer hele familien. Nå skjønner hun hvordan det å bo i en maurtue. De går under hverandre, over hverandre og på hverandre. Alle skriker. Så blir alt stille. Borgny har satt begge pekefingrene i ørene. Hun tar ut den ene fingeren. Kvart over to, midt på natta. Borgny bytter fingre hele tiden. Hun hører. Ta på. Fiskeballfabrikken. Bank på døra til buksa. Borgny lukker øynene og stikker fingrene i ørene igjen. Hun prøver å stenge ute alle lydene og kaoset som rundt henne. Borgny åpner øynene igjen. Hun ser rett inn i øynene til mor, som roper med høy stemme. Men skynd deg, Borgny! Ikke sitt og drøm! Far på vei for å hjelpe til med å slukke brannen. Vi må få på deg klær, og så må vi skynde oss ned på gata. Borgny kjenner hun blir redd når mor roper med denne høye skrikende stemmen. Hun kjenner det knyte seg litt i magen. Borgny og Ivar stormer ned trappa, forbi leiligheten til familien Gjelle, deretter familien Hessen, og så blir det bråstopp. I den siste leiligheten står enkefru Bugge. Hun står alltid i døra når Borgny går forbi. Borgny kjenner enkefrua. Hun veldig gammel, sikkert 100 år. «Hva gjør du oppe så sent da, jente? Skal du ikke svare meg i dag heller? Hvorfor lukter det så rart her?» Borgny kan ikke svare. Enkefrua stiller jo 1000 spørsmål, og hun rekker jo ikke å svare på det første før hun stiller det neste. Det brenner! Du må komme deg ut! Roper Ivar. Hva det du sier, gutt? Brenner det? Spør enkefrua. Ja, det brenner i hele gata. Vi må rømme ut av byen! Borgny får panikk. Må vi rømme? Rømme ut av byen? Hva med Aurora? Hun kan jo ikke gå. Aurora ligger igjen i senga. Hun må hente Aurora. Borgny springer opp trappene og inn i leiligheten. Der ligger Aurora. Hun har lukket øynene. Hva det med Aurora? Sover hun? Borgny vil skrike, men hun får det ikke til. Hun lukter røyk. Kanskje det gamle herr Måseide på loftet som røyker sigarer igjen? Men hvorfor skal han det? Det jo midt på natta, og det brenner i hele gata. Så går det opp for henne. Det brenner i huset. Borgny stivner. Hun bare står der. Hun greier ikke å bevege seg. Hun like stiv som en statue.
Det brenner i huset hennes, det brenner! Plutselig står mor bak henne. Skynd deg, Borgny! Borgny løfter Aurora opp av senga. De springer ned trappene forbi enkefru Bugge og Ivar. Ivar støtter enkefrua de siste trappetrinnene. Borgny springer ut døra og ut på gata. Borgny ser bort på fiskeballfabrikken. Hun har aldri sett et hus brenne før. Det knitrer og freser, vinduer knuser, og vinden uler. Hvorfor uler vinden? Kanskje vinden prøver å slukke brannen? Borgny holder pusten. Hun vil hjelpe vinden, så blåser hun alt hun orker, helt til hun ikke har mer pust igjen. Det hjelper ikke. Nå brenner det bare enda mer. Borgny myser nedover gata. Det har tatt fyr i et hus til. Vinden uler mer, den høres redd ut. Borgny prøver å se gjennom all røyken, mot husene som brenner nede i gata. Hun ser noe. Borgny blir redd. Hun klamrer seg til mor. Hun tviholder på Aurora. Mor skriker at de må løpe. Borgny blir stående og stirre. Hjertet hamrer, men hun klarer ikke slutte å stirre. Over husene kan hun se noe grønt. Øynene lyser som to fakler, og den spruter ild utover byen. Løp, sier mor. Løp! Borgny løper. Hun ser ned på beina sine. De går som to trommestikker, men hun føler at hun ikke kommer seg av flekken. Hun tenker på far. Hun er bekymret for far. Far er borte ved fabrikken, og der prøver han å slokke brannen. Hvorfor slukker ikke far brannen? Borgny liker ikke brannen. Den er slem. Løp! Hører hun mor rope igjen. Løp! Borgny løper til mor. Borgny blir varm. Hun gnir hodet sitt mot magen til mor. Det lukter så godt av mor. Hun lukter som en rød rose om sommeren. Det er så varmt om sommeren. Nå er det vinter, men det er nesten like varmt. Borgny kan kjenne varmen fra mor og fra flammene. I det fjerne kan hun høre en lyd. Kloppeti, kloppeti, klopp. Borgny lytter. Kloppeti, kloppeti, klopp. Hva er det for en lyd? Kloppeti, kloppeti, klopp. Kanskje det er herr Møller som springer med treskoene han hadde med fra Nederland? Kanskje herr Møller rømmer fra brannen han også? Kanskje det er fru Vik som banker tepper? Men hvorfor skulle hun banke tepper midt på natten? Det er da ingen som banker tepper midt på natten. Kloppeti, kloppeti, klopp! Lyden kommer nærmere. Kloppeti, kloppeti, klopp! Borgny hører pustingen fra hestene. Rundt huset i Langberggata kommer det to hester med brannvogn og brannmenn løpende ved siden av. Det kommer røyk ut av nesen og munnen til hestene. Røyk ut av munnen og nesen! Det brenner inne i hestene. Til og med der brenner det. Borgny skjelver og holder pusten. Hun vil ikke brenne. Hestene vil ikke brenne heller. De reiser seg på bakbeina og blir like høye som kirkespire. Borgny ser bak husene. Det damper av hestene, og de har stoppet helt opp. De nekter å gå lenger. Brannen og vinden sender av gårde gnister i tusentall. Det regner gnister. Gnistene flyr omkring i luften som illsinte ildfluer som biter hestene. Borgny blir sint på gnistene. Hun liker ikke gnistregnet. Det fyker gnister overalt, i luften, på bakken og på husene. Gnistregnet plager henne, og nå plager det hestene også. Au! Ivar hyler av smerte. Han blir truffet av en gnist. Kom, Borgny, vi må komme oss unna gnistregnet, roper mor. Borgny kan knapt høre mor. Gnistene flyr rundt dem og freser, og når de treffer vannet på bakken, så slukner de. De dør av vann. Borgny jubler inni seg. Gnistene dør av vann.
Heretter skal hun alltid ha med seg et glass vann. Borgny puster lettet ut. Hestene brenner ikke. De vil redde byen. Brannmennene og hestene fortsetter framover. De lar seg ikke stoppe av storm, flammer og gnister. De vil slukke brannen. Hun vil følge etter, men mor tar hånda hennes og sier bestemt, «Kom, Borgny, vi går inn i Langberggata. Der brenner det ikke.» Borgny skynder seg inn i Langberggata. Der kryr det av mennesker. De virrer rundt omkring, inne i husene og ut av husene. De kommer bærende på stoler, senger og klokker. Så ser hun fru Drabløs. Hun har så stor mage. Den er så stor at den holder på å sprekke. Den er så stor at hun nesten ikke greier å gå. Herr Drabløs holder rundt henne. Borgny skjønner at hun har et barn i magen. Borgny hever blikket, og over hustakene ser hun gnistregnet. Det er blitt flere av dem. Gnistene setter seg på takene, og de flyr inn imellom takhellene. Borgny ser på en gnist som faller ned mot taket. Plutselig eksploderer den. Den eksploderer! Det begynner å brenne på taket. Det brenner på taket! Nå brenner det i denne gaten også. Plutselig setter noen i et hyl. Det er fru Øye som hyler. «Jeg finner ikke Jenny!» Borgny kjenner Jenny. Hun er bare 4 år. Nå er hun helt alene, og alle fyker rundt som hodeløse kyllinger. Borgny prøver å lytte. Hun hører folk som roper, og vinden som skriker i ørene hennes. Hvorfor skriker vinden i ørene? Vinden er jo vennen til Borgny. Borgny strekker ut begge hendene mot vinden, som for å si at den skal stoppe. Så blir alt stille. Helt musestille blir det. Ikke en lyd. Det er som om alt stopper opp. Flammene står i ro, ingen snakker, og vinden slutter å blåse. Borgny lytter. Så hører hun det. Hun hører noen som gråter. Det er Jenny. Hun sitter under en trapp. Borgny kan se henne. Hun springer bort til Jenny, tar henne i hånda og går bort til fru Øye med henne. Nå gråter fru Øye også. Hvorfor gråter fru Øye? Hun burde jo juble og være glad. Borgny ser bort på mor. Hun har tårer i øynene, hun også. Du er verdens beste. Nå ble fru Øye glad. Jeg også. Jeg er stolt av deg, Borgny. Tenk at du har reddet lille Jenny fra brannen. Borgny smiler. Vi må komme oss til far, sier mor. Jeg tror han er oppe ved kirka. Borgny ser opp mot kirka. Den er så vakker. Det er den fineste bygningen i verden. Når Borgny sitter på skolen, så kikker hun ut på kirka og drømmer om at hun skal bli prest. Det er ingen som vet det. Bare vinden. Prestene har så fine kjoler. Borgny kjenner presten. Han snakker så fint. Han er så snill, og så går han med kjole. Hvorfor går han med kjole? Borgny ser bort på Ivar. Han ser helt rar ut. Han peker opp på kirka. «Det har tatt fyr i kirka. Det brenner jo i spiret. Det brenner i kirka!» Borgny ser på kirka igjen. Den brenner virkelig. Kirka som mor og far giftet seg i, kirka hun ble døpt i, den brenner. Kirka som alle er så glade i, den står i full fyr. Rundt henne står folk og gråter. Alle er så glade i kirka. Borgny blir sint, og hun kjenner at hun vil rope og skrike, men hun får det ikke til. Ropene sitter liksom fast i halsen. Hun vil redde kirka. Hun løper. Borgny, stopp! Mor roper etter Borgny.
Borgny hører ikke etter. Hun vil stoppe flammene. Brannen er slem. Hun vil slå brannen. Borgny springer helt opp til kirkeveggen. Hun kan kjenne den glødende varmen. Det svir i ansiktet hennes. Hun er ikke redd, bare sint. Gnistene virvler og suser rundt kroppen hennes. Vinden blåser så hardt at hun nesten mister balansen. En glovarm gnistbit treffer henne i ansiktet. Borgny får vondt. Hun får veldig vondt. Hun vil gråte. Plutselig blir hun løftet opp. Hun blir løftet så høyt opp at hun nesten kan ta på kirkespiret. Hun føler at hun kan se ut over hele byen. Det er flammer overalt. Du må ta det med ro, Borgny. Man skal ikke spøke med denne brannen. Den er farlig. Borgny jubler. Det er far, verdens beste far. Det er han som løfter henne. Han holder henne godt inntil kroppen sin. Hun kan kjenne hjertet hans. Det banker. Borgny er hos far igjen, og hun er så inderlig glad for at far har det bra. Borgny stirrer på den brennende kirka og følger brannmennene som prøver å slukke brannen. De ruller brannslangen ut av brannvogna og kobler den til ei pumpe. To brannmenn holder slangen godt fast før de skrur på vannet. Vannslangen våkner til liv. Den reiser seg i været og blir stor og tykk. Det er som ei kanonkule som ruller fra pumpa til enden av slangen. Og så blir den skutt ut i andre enden. Vannet fosser ut og treffer kirka. Flammene forsvinner, men så begynner det å brenne på en ny plass. Uansett hvor de spruter vann, så brenner det alltid en annen plass. Brannmennene gir opp, og kirka forsvinner i flammehavet. Så snur de seg mot skolen til Borgny, Aspøy-skolen. Den ligger ved siden av kirka. Den brenner ikke. Borgny puster lettet ut. Brannmennene vil redde skolen. De retter vannstrålen mot skolen. Borgny venter på at strålen skal treffe veggen, men ingenting skjer. Hun snur seg. Vannslangen krymper. Strålen blir mindre og mindre. Slangen blir slapp og flat. Den henger rundt brannmennene som en lang hyssing. Det kommer ikke en dråpe vann. Hvordan skal de greie å redde skolen nå? Borgny ser seg rundt. Gnistene fyker gjennom lufta. Det ser ut som om de samler seg til et nytt angrep. De hveser rundt skolen i en stor sverm. De setter seg på vegger, i vinduskarmer og på tak. De kommer til å sette fyr på skolen. Borgny får en idé. Ved siden av skolen ligger melkebutikken. Borgny ser at døra står åpen. Hun skynder seg inn, og på disken ser hun et glass melk. Hun tar glasset, springer ut igjen og kaster det på skoleveggen. Gnistene freser, så slukner de. De slukner av melk også. Nå stormer alle inn i melkebutikken. De henter melk i bøtter og spann. De hiver det på veggen. Gnistene freser og hyler, men til slutt så blir de stille. Stille og svarte. Skolen brenner ikke. Borgny oppdager far. Hun springer mot han og rett inn i de gode og sterke armene hans. Han er blank i øynene og svart i ansiktet. Jeg tror du har reddet skolen. Jeg er stolt av deg. Nå må du forte deg til den andre siden av byen. Der vil du være trygg, sier far bestemt. Borgny er stolt. Pappa sa at han var stolt av henne. Pappa sa at skolen kanskje var reddet, at den ikke kom til å brenne. Borgny løper. Borgny løper. Hun løper nedover kirkegata. Hun merker ikke at husene brenner. Hun merker ikke at folk skriker, gråter og kaster kopper og vaser ut av vinduene. Hun merker ikke at hun fryser, eller at hun er trøtt. Hun merker ikke at husvegger raser over veien, at vinduer sprenges, eller at trær brenner. Hun merker ikke at hun er sulten.
Hun er bare stolt. Hun er så stolt at hun nesten ikke merker fru Volsdal som springer rundt i underkjole og hatt. Borgny smiler. Underkjole og hatt? Stakkars fru Volsdal. Hun fyker rundt i underkjole og hatt og skriker som ei kråke. Hun sier at det brenner. Hvorfor sier hun at det brenner? Alle ser da at det brenner, stakkars fru Volsdal. Hun rakk sikkert ikke å ta på seg klær. Hun ser litt rar ut. Borgny ser rundt seg. Hun står på Apotekertorget. Rundt dem brenner det på alle kanter. Vi må skynde oss. Vi må over Hellebroa og ut av byen, sier mor. Borgny ser på mor. Ansiktet til mor stivner til. Hun blir kritthvit i ansiktet. Mor ser opp, peker og skriker. Borgny ser opp. Der ser hun et helt hus komme mot seg. Hele huset kommer mot Borgny. Løp, sier mor. Løp! Borgny styrter av gårde, de andre også. Alle styrter i hver sin retning. De ser huset nærme seg. Det knitrer og freser. Flammene står opp av huset, og gnistene fyker rundt. Borgny springer så fort hun aldri har gjort før. Så hører hun et gigantisk brak, som om tusen tordendrønn smeller på én gang. Hele huset faller i bakken. Flammene står opp. Hjertet til Borgny hamrer. Hun er redd. Det skal slå hull i brystet. Hun holder seg for hjertet og puster. Hun ser opp. Hun ser ikke mor. Hvor er mor? Hjertet hamrer enda mer. Hun ser ikke mor. Borgny retter blikket mot huset som har rast over veien. Flammene står høyt i været og sperrer hele veien. Hun oppdager Ivar, men hun ser ikke mor eller Anna. Mor og Anna er borte. Hun og Ivar er alene. Hvor er mor? Hvor er Anna? Borgny ser inn i flammene. Hun kan ikke se mor eller Anna. Borgny lukker øynene. Nå kan hun se mor. Mor smiler. Hun har på seg sommerkjolen, den hvite sommerkjolen. Håret blafrer i vinden. Mor har det vakreste håret i hele verden. Mor smiler. Borgny åpner øynene igjen. Flammene har åpnet seg, og gjennom flammene ser hun mor og Anna. Mor og Anna er der. Mor peker og roper. Borgny kan ikke høre henne. Mor peker over brosundet, på den andre siden av byen. Hun vil nok at vi skal komme oss over Hellebroa og til andre enden av byen. Borgny ser på mor med triste øyne. Mor smiler. Borgny smiler. Ivar smiler. Anna gråter. Borgny vet at det ikke er ordentlige smil. Det er sånne smil man lager for at man ikke skal bli lei seg. Borgny er trist, men hun smiler. Ivar tar Borgny i hånda før de skynder seg mot Hellebroa. Borgny ser på Hellebroa. Den går over det vakre brosundet. Borgny elsker å stå på broa. Det lukter så godt der, spesielt om sommeren, og så er det så mye å se på. Hun elsker å se på alle båtene. Det kryr av båter, store båter og små båter. Om sommeren pleier hun og Ivar å ro i sundet. Båtene kommer med fisk som de tar opp i store tønner. Så kommer det varer fra hele verden. En gang fikk hun en sjokolade fra et land som heter Belgia. Det er den beste hun noensinne har smakt. Nå har de ikke tid til å stoppe. De må skynde seg over. Borgny bråstopper. Hun tar Ivar på skulderen og peker mot broa. Den står i lys lue. Broa brenner. Det brenner bak dem, ved siden av dem og foran dem. Det brenner overalt. Borgny er redd. Broa er den eneste måten å komme seg over til den andre siden av byen. Mor er ikke her, og far er ikke her heller. Hva ville far ha gjort? Borgny ser ned på brygga ved Apotekertorget.
Der ligger båten de pleier å ro med. Hun tar Ivar i hånden og peker mot båten. Den vugger opp og ned på bølgene. Den er ikke så stor. De klatrer ned til båten og klyver ombord. Borgny elsker å være i båt, men i dag er hun redd. Vanligvis pleier hun å stikke hodet ut av båten og speile seg i vannet. Da ser hun så rar ut. Av og til stikker hun hånden ned i sjøen og smaker på sjøvannet. Det smaker salt. I dag er sjøen vill. Den skummer. Det er store bølger, og det brenner overalt. Når hun ser ned i sjøen for å speile seg, så ser hun flammer. Ivar peker mot en plass på andre siden av sundet. Der brenner det ikke. Ivar begynner å ro. Borgny ser på Ivar. Han ror. Han ror med faste tak, og for hvert tak kommer det et stønn. Båten gynger opp og ned i de store bølgene. Borgny holder seg godt fast i båtripa. Hun ser ut over brosundet. Det vakre brosundet brenner. Husene brenner. Mange av båtene brenner. Og årene brenner. Årene brenner! Borgny gjør store øynene. Årene har tatt fyr. Nå brenner årene også. Ivar ser det ikke. Hun fekter og veiver med armene og peker på årene. Ivar ser på Borgny, så ut på årene. Han slår årene ned i sjøen. Det hjelper ikke. Borgny holder pusten. Hun kan ikke gjøre noe. Ivar slår årene ned i sjøen en gang til. Det hjelper fortsatt ikke. De brenner fortsatt. Ivar begynner å ro igjen. Han ror så fort han aldri har gjort før. Årene går som propeller, og flammene danser opp fra årebladene. Båten fosser framover brosundet. Den hopper over bølgene, og det virker som de flyr. Så stopper de. Båten slår inn i kaia. Årene har sluttet å brenne. De greide det. Ivar greide det. Han greide å ro dem trygt over brosundet. De er på den andre siden. Borgny puster lettet ut. Hun studerer de mørkerøde skyene og den glødende himmelen. Det er blitt litt lysere, omtrent sånn som når hun går til skolen. Borgny kjenner vinden og regnet piske mot ansiktet. Hun kjenner at hun er våt inn til skinnet. Hun merker at hun fryser, og hun hakker tenner. Borgny tar seg på magen. Hun har veldig vondt i magen. Hun savner mor. Hvor er mor? Kom, Borgny. Vi går på land her, sier Ivar. Borgny ser på Ivar. Han er verdens beste storebror. Han er så sterk. Borgny føler seg trygg. Hun savner mor, men hun føler seg trygg når Ivar passer på henne. Borgny ser over på den andre siden av sundet. Det brenner i alle husene. Der borte, på den andre siden, er mor, far og Anna. Kom, Borgny, vi går til hotellet. Der kan vi få hjelp, sier Ivar. Borgny har vært på hotellet før. Det er så spennende der. Folk ler, synger og danser. Da de kommer fram til hotellet, ser de at hotellet har tatt fyr. Det står i lys lue. Det kryr av folk i gatene, store, gamle, unge og små. De bærer på lamper og vaser. De ser triste ut. Kjempetriste. De ler ikke. De synger ikke. De danser ikke. De bare går. De går uten å si et ord. Borgny forstår. Hun sier ikke noe, hun heller. Kom, Borgny, vi går opp i Storgata. Borgny ser opp mot Storgata. Bak de brennende husene kan hun se Aksla, med fjellstua på toppen. Fjellstua er så vakker. Borgny har vært der en gang. Derfra kan hun se til andre siden av verden, helt til Amerika. De fortsetter forbi huset til slaktermester Mjelva. Huset hans brenner. Slaktermesteren står utenfor og veiver med armene. Det ser ut som han vil inn i huset.
Han stopper Ivar. Kan du hente portemonnaien min? Den ligger på kjøkkenbordet. Du skal få 5 øre om du gjør det. Borgny kikker bort på Ivar. Hun vet at han vil gjøre det. Ivar kan ikke si nei. Han gjør alt som voksne sier. Borgny setter seg ned som for å vise at hun synes det er greit. Det er lettjente penger. Jeg er tilbake så fort som bare det, sier Ivar i det han springer inn i huset. Borgny stirrer bort på huset, og med ett hører hun et brak. Vinduene eksploderer, og flammene fyker ut av vinduer og dører. Flammene omringer huset, og Ivar er inne i huset. Ivar kan ikke komme ut. Hva skal hun gjøre? Borgny ber. Hun setter seg ned på knærne, folder hendene og bøyer hodet. Hun ber. Hun ber om at noen må hjelpe Ivar. Så skjer det. Som ved et mirakel ser Borgny at flammene i døra forsvinner. Nå kan Ivar komme ut. Hvor er Ivar? Hvorfor kommer ikke Ivar ut? Borgny har hjertet i halsen. Det er varmt, men hun kaldsvetter. Det begynner å brenne i døra igjen. Så hører hun en lyd. Ivar kommer styrtende ut døra. Ivar kommer! Borgny hiver seg rundt halsen og klemmer Ivar, den beste storebroren en lillesøster kan ha. Vær så god, sier Ivar og gir portemonnaien til slaktermesteen. Ja, takk skal du ha, sier slaktermesteren lettet og gir Ivar en 5-øring. Borgny beinflyr. Hun løper så fort at hun nesten letter. Det har tatt fyr i alle husene. Hun ser at det brenner på brannstasjonen. Det brenner på brannstasjonen, og det brenner i huset til gamle fru Hen. Fruen sitter utenfor huset. Hun bare sitter der. Så reiser hun seg og går inn i huset. Hun går inn i det brennende huset sitt. Hvorfor gjør hun det? Borgny er utslitt. Hun makter ikke å gå en meter til. Ivar er sliten også. De setter seg ned på ei trapp. De orker ikke mer. Borgny ser bort på huset til gamle fru Hen. Hele huset brenner. Det brenner ut av alle vinduer. Det brenner ut av døra. Gamle fru Hen er inne i huset. Frua kommer ikke ut. Frua kommer aldri ut. Borgny blir trist. Borgny er engstelig. Det brenner overalt. Det brenner foran dem, bak dem og ved siden av dem. Vinden er roligere, men ilden er fortsatt sint. Den knitrer og freser. Borgny tenker. Tenk om man kunne være en måse. Da kunne man bare fly bort. Fly bort fra brannen, fly til en varm og god seng. Fly for å finne mor, far og lille Anna. Måsene trenger ikke være redde. De kan bare fly sin vei. De kan fly til Molde. Der brenner det ikke. Borgny ser bort på Ivar. Han gråter. Ivar gråter aldri. Han gråter ikke når han slår seg. Han gråter ikke når far er sint på ham. Nå gråter Ivar. Ivar er redd, han også. Han bare sitter der. Han gjør ingenting. Borgny har vondt i magen. Det kniper. Kan ikke mor eller far komme ut av flammehavet? Kan de ikke komme og redde dem? Kan ikke mor bære henne opp i sengen og be Fader vår? Kan ikke mor stryke henne over kinnet og si hvor glad hun er i henne? Kan ikke mor komme? Borgny ser vinden. Den presser seg gjennom røyk og ild. Hun skimter noe. Vinden prøver å vise henne noe. Vinden former seg som en hånd. Den peker. Den peker på Kippervika. Vinden vil at de skal gå mot Kippervika. Borgny reiser seg og myser ned mot Kippervika. Vinden har rett. Mor er der. Hun synes hun kan skimte henne i røykskyene. Hun tar hånden til Ivar. Så går de.
Borgny trasker videre, Ivar også, de er slitne. Kipervika ligger foran dem. Foran dem går familien Haagensen. De drar med seg hele huset på ei vogn, i hvert fall nesten alle møblene i huset. De to eldste brødrene drar vogna etter seg som to hester. De bøyer hodene og puster og peser, som flammene som stiger opp fra de brennende husene. Borgny ser på gnistene og alle de andre brennende delene som daler ned fra husene. Så får hun øye på ei brennende gardin som daler ned fra et hus. Gardina sirkler seg inn over vogna før den legger seg fint over pianoet. Pianoet kommer til å ta fyr. Stakkars familien Haagensen, her har de jobba og slitt for å redde eiendelene sine, så kommer det en ussel gardin og ødelegger alt. Borgny forter seg bort til vogna og tar tak i enden av gardina, der det ikke brenner. Hun river gardina av flyttelasset. Borgny jubler. Hun har reddet alle møblene. Hun vant over flammene. Hun er sterkere enn flammene. Hun er sterkere enn ilden. Guttene kommer bort til Borgny. Takk skal du ha. Du har reddet møblene våre. Du er ei tøff jente. Borgny retter blikket mot guttene. De smiler. Så smiler de ikke lenger. De står og måper. Øynene blir som klinkekuler, og ansiktene stivner til. Er de ikke glade lenger? Er de ikke glade for at hun har reddet møblene? Borgny snur seg. Så forstår hun alt. Fra huset daler det sikkert ned 100 gardiner til. Det er brennende gardiner overalt. De legger seg over møblene, én etter én, og plutselig tar hele vogna fyr. Ilden fyker til værs, langt over hustakene. Pianoet klynker sine siste toner. Det er som et bål. Det er som et sankthansbål på Bålholmen, bare at det ikke er sankthans. Borgny er lei seg. Hun er ikke sterkere enn ilden. Borgny tar til tårene. Hun vil bort fra alt. Hun vil bort fra flammene. Hun vil bort fra byen. Hun vil til en plass der det ikke brenner, en plass de kan få være i fred. Hun springer. Ivar springer også. Stopp, stopp, Borgny! Ivar bråstopper. Han roper til Borgny. Borgny stopper. De stopper utenfor et bakeriutsalg. På disken får Borgny øye på et brett med nybakte boller. Det er bare vinduet i butikken som skiller Borgny fra å ta en bolle. Borgny har så lyst på bollen. Hun er så sulten. Hun har ikke spist siden i går. Hun er så sulten at hun kunne ha spist en hest. Ja, hun kunne ha spist to hester, så sulten er hun. Så legger hun merke til to fanger i stripete drakter. Hva gjør fangene inne i butikken? De skal være i fengsel. De skal ikke være i bakeriutsalget. Fangene tar flere boller fra disken. De tar verdens deiligste boller, og så går de ut. De går forbi Borgny. Vær så god, lille jente. Det ser ut som du trenger litt å styrke deg på. Borgny neier. Hun tar imot bollen. Hun ser på fangene. De ser ikke skumle ut. De ser snille ut. De smiler til Borgny. Borgny deler bollen i to. Hun deler den med Ivar, som skynder seg tilbake og inn i butikken. Han legger en femøring på disken. Det var den han tjente for å hente lommeboka til slaktermester Mjelva. Sånn, nå har vi betalt for bollen. Det er ikke fint å stjele, sier Ivar stolt. Borgny gomler i seg bollen. Hun spiser hver smule. Ilden spiser Kipervika, på samme måte som hun spiser bollen. Kipervika forsvinner også. Blir ilden aldri mett? Den har jo snart spist hele byen vår. Borgny kjenner på magen sin. Hun har fortsatt mageknip. Hvorfor har hun mageknip? Mor og far er ikke i Kipervika. Og det er ikke Anna heller. Hun savner dem alle sammen. Heldigvis har hun Aurora. Hun klemmer Aurora.
Borgny subber bortover veien. Det samme gjør Ivar. De orker ikke løfte beina. De orker ikke å gå fort heller. De passerer fengselet. Fengselet brenner. De er på vei ut av byen. Foran dem står fengselsdirektøren. Han står og snakker med alle fangene. Nå må dere love å komme tilbake i morgen. Ja, vi lover, sier fangene. Dere må love at dere er snille og ikke stjeler noe. Ja, vi lover, sier fangene. Dere må love å hjelpe folk som trenger hjelp. Ja, vi lover, sier fangene. Borgny ser på fangene som ga henne bollen. Den ene fangen blunker med det ene øyet til Borgny og smiler. Borgny smiler svagt tilbake. Hun greier ikke å smile ordentlig. Hun er for sliten. Hun vet at fangene er snille. Hun vet at de vil gjøre som fengselsdirektøren sier. Dere ser ut som dere trenger hjelp, sier de to fangene til Borgny og Ivar. Kom, så skal vi bære dere videre. Borgny setter seg på ryggen til den ene fangen. Ivar setter seg opp på ryggen til den andre. De bykser av gårde bort fra Kipervika. De galopperer som to hester, eller kanskje mer som to sebraer. Borgny myser ned på den stripete drakta til fangen. Den ligner på stripene til en sebra. Fangene lager morsomme hestelyder der de rir av gårde. Mø! Mø? Borgny stusser. Mø? Hestene sier da ikke mø. Så forstår hun. Foran dem står det ei ku i veien. Ei stor og feit ku sperrer veien. Ei ku? Hva gjør ei ku her? Kua skal være på bondegården, ikke i byen. Ikke i en by som brenner. Ved siden av kua står det en mann. Skal det være litt melk, sier mannen. Borgny siger ned av ryggen til fangen. Hun går bort til mannen og lager en skål av hendene sine. Mannen bøyer seg ned under kua, Borgny også. Mannen begynner å klemme og dra i spenene, og så kommer melka. Melka kommer i tynne stråler. Den er varm. Borgny er kald. Melka er varm. Borgny slurper i seg den deilige drikken. Det er den beste melka hun noensinne har drukket. Ivar drikker også. Han får en fin og hvit melkebart. Borgny gliser. Ivar gliser litt han også. Borgny har fått melkebart hun også. Borgny går bort og klapper kua på hodet, som for å si takk. Ivar takker mannen. Fangene også. Kua rauter som når organisten stemmer orgelet i kirka. Borgny og Ivar fortsetter oppover gata. Når de nærmer seg toppen, ser de en mann som springer og veiver med armene. Det er slaktermester Mjelva. Han hyler og skriker som en stukken gris. Rundt ham flyr det brennende sedler, hundrevis, tusenvis, millioner av kroner i brennende sedler. Det har tatt fyr i lomma der lommeboka hans er. Stakkars herr Mjelva, han fikk ingenting igjen for at Ivar hentet lommeboka hans. Ivar og Borgny fikk i hvert fall en bolle. De fortsetter videre. De er snart ute av byen. Borgny synes hun kan høre noe. Borgny spisser ørene. Hun hører rop om hjelp. De kommer fra grensegata. Utenfor et lite hvitt hus står det en liten folkemengde. De veiver med hendene, roper og skriker. Husene ved siden av står i full fyr. De bærer ut møbler fra huset. Ikke bære ut møblene, de kommer til å brenne opp. Jeg har jo sagt det, jeg har fått bud fra engelen. Huset mitt skal ikke brenne. Ikke bære ut møblene.
De kommer til å brenne opp. Jeg har jo sagt det. Jeg har fått bud fra engelen. Huset mitt skal ikke brenne. Borgny kjenner igjen stemmen. Det er stemmen til Anders Nord. Han har vært til kaffe hos mor og far flere ganger. «Jeg blir her. Jeg går ingen steder», sier han og går inn i huset. Han er gal. Han kommer til å brenne inne», roper alle de andre. Borgny husker den gamle dama ved brannstasjonen. Hun gikk inn i huset sitt, og det brant ned. Hun kom aldri ut. Hun skal til å springe inn i huset til Anders for å advare han, da hun plutselig hører noe. Borgny hører vinden. Den puster og peser. Vinden er sliten. Den blåser ikke så mye nå. Den prøver å redde huset til Anders. Vinden hvisker til henne. Vinden ber henne ta det med ro. Den sier at alt vil gå bra. Borgny tar hånden til Ivar. De går nedover. Nedover mot Voldsdalsveien. Hun er sikker på at Anders vil greie seg, og nå er hun sikker på at hun vil finne igjen familien sin. Borgny snur seg. Hun ser nedover mot byen. Byen er dekt av svart røyk. Hun ser kun flammer og røyk, ingen hus. Alle husene er brent opp. Det er bare Anders sitt hus som står igjen. Stakkars Ålesund, byen vår. Ålesund finnes ikke mer. Ålesund som var så vakker. Nå er det bare aske. Borgny sitt hus er borte også. Hun lurer på hvor hun skal sove. Borgny stoler på vinden. Hun tror i hvert fall at hun kan stole på den. Alle sier at man ikke kan snakke med vinden. Det er jo derfor Borgny ikke sier det til noen. Kanskje hun tar feil. Kanskje alle andre har rett. Kanskje hun ikke kan stole på vinden allikevel. Borgny kjenner mageknip igjen. De trasker ned mot Voldsdalsveien. Der kommer det et tog med mennesker luskende opp fra byen. Borgny studerer toget. Det minner om et 17. mai-tog, bare at det mangler norske flagg. Ingen som roper eller smiler heller. Bare folk. Folk som går. De går med hodene senket. Ingen snakker. De bare går. Klærne er skitne. De har sot i ansiktet. Noen gråter. De gråter lavt. Borgny er trist. Kanskje gråter mor og far også. Kanskje de gråter fordi de ikke finner henne eller Ivar. Kanskje de gråter fordi de ikke har funnet hverandre. Borgny går inn i toget, men i motsatt retning. Hun ser etter mor og far. Hvor er mor? Hvor er far? Borgny ser dem ikke. Hvor er de? Borgny begynner å løpe. Sa ikke vinden at alt kom til å gå bra? Sa ikke vinden at hun ville finne mor og far? Lyver vinden allikevel? Lyver vinden? Borgny setter seg ned på en stein. Så ser hun dem. Borgny farer av gårde med Ivar heseblesende etter seg. Borgny griper tak i armen til mor. Mor snur seg. «Hva er det du vil? Leter du etter noen?» sier dama. Borgny ser på dama. «Det er ikke mor. Det er ikke mor. Det er ikke far eller Anna. Det er noen andre.» Borgny setter seg ned på en stein. Borgny gråter. Borgny gråter. Hun greier ikke å stoppe. Hun gråter og gråter. Tårene triller. Hun hyler. Hun greier nesten ikke puste. Tårene renner nedover ansiktet. Så kjenner hun en hånd på skulderen sin. Hun kjenner en varm, stor hånd på skulderen sin. Hun vet hvem sin hånd det er. Borgny snur seg. Hun ser rett inn i øynene til far. Det er de flotteste øynene i hele verden. Far løfter henne opp og holder henne godt inntil seg. Mor kommer også, og hun har lille Anna på armen.
Borgny ser at mor har tårer i øynene. De har tårer i øynene begge to. Nå er det gledestårer, tårer av glede. Borgny snakker. Ordene bare triller ut. Jeg har savnet dere sånn. Jeg var så redd. Ivar er kjempeflink. Fangene ga oss en bolle. Jeg er så glad i dere. Ivar rodde oss over brosundet. Vi drakk melk rett fra kua. Det regnet gardiner, og Anders Nord gikk inn igjen i huset. Borgny prater og prater. Det er så mye hun må fortelle. Gå aldri ifra meg igjen. Vinden hjalp meg, og Ivar tjente en femøring. Lommeboka til slaktemester Mjelva brant opp, fortsetter hun ivrig. Borgny babler i vei. Mor og far ser på hverandre igjen. De holder godt rundt hverandre. De måper, de ler, og så gråter de litt. Borgny og resten av familien går innover Voldsdalsveien. Det brenner nesten ikke mer. Det er blitt mørkt igjen. De går inn i det første huset som ikke har brent. Inne i huset er det masse folk, mange brannmenn også. Alle er slitne, noen sover. Så banker det på døra. Inn kommer en mann med den merkeligste barten Borgny noensinne har sett. Barten ser ut som ei kringle. Alle slutter å snakke. Det blir helt stille. Alle ser på mannen. Borgny ser på mannen. Og så ser hun på kringlebarten. Så sier han, «Brannen er slukket!» Borgny jubler. Alle bryter ut i jubel. De skriker, de gråter, de klemmer hverandre, og ekteparet Kippervik kysser hverandre. Så sier mannen, «Der er kommet telegram og hilsen fra kongen. Han skryter av menneskene i Ålesund. Kongen lover oss hjelp til å bygge opp igjen byen.» Borgny jubler igjen, alle andre også. De skriker enda mer, gråter enda mer og klemmer hverandre hardere. Ekteparet Kippervik kysser fortsatt. «Og ikke nok med det», sier mannen som snurrer fingeren i barten. «Vi har fått telegram fra keiseren i Tyskland, keiser Wilhelm. Han har allerede sendt av gårde 3 skip med hjelp til oss. Vi skal bygge opp igjen Ålesund til den vakreste byen i verden.» Borgny kryper godt inn til mor. Alle lydene blir svake. Det er som om noen holder for ørene hennes. Det er så inderlig godt. Hun har ikke vondt i magen lenger. Hun har det bare godt. Borgny ser ut vinduet. Der ser hun byen, den nedbrente byen. Borgny bryr seg ikke. Kongen og keiseren kommer for å hjelpe dem å lage en ny by. Den vakreste byen i verden. Borgny kryper enda tettere inn til mor. Hun er så god og varm. Vinden er stille nå. Hun kan så vidt høre den gjennom vinduet. Vinden hvisker til Borgny. Vinden hvisker at Borgny skal sove. Borgny sovner. Borgny drømmer. Hun drømmer om konger og keisere. Hun drømmer om hvordan det nye huset hennes blir. Hun drømmer om et hus som ikke kan brenne. Hun drømmer om hvordan Ålesund skal bygges opp. Hun drømmer om at Ålesund skal bli den vakreste byen i verden. Borgny drømmer gode drømmer.